og så mange fagfolk og interesserte samles til Rusforum, så viser jo det at dette er et felt hvor vi kan gjøre mye godt arbeid i Innlandet. Det tenker jeg å jobbe mye med som fylkesmann. Der trenger vi å koordinere og forsterke innsatsen. Vi trenger å forebygge mer, forhindre at vi øker totalforbruket av både alkohol og andre stoffer, holde fast med den gode forebyggingspolitikken, men ikke minst tenke annerledes opp mot de som sliter. Ikke bare tenke straff, men tenke mer behandling. Og jeg håper jo at vi i Innlandet, blant annet ut fra en slik konferanse og det arbeidet som Rusforum gjør, skal kunne gjøre en god jobb i fellesskap med dette fremover.